Yes, folkens, da har jeg fått lov å være med selveste Ola ut. Vi har tatt med oss båten til et lite abborrevann i Viken. Så blir det spennende. Det blir gummifiske. Jeg selv skal prøve møddigger. Så vi får se hva man vil ha litt gummi i dag. Jeg håper det blir en abborr. Der. Det var deilig, og den er fin, altså. Dette må være gjedde, eller? Så svær. Nei, jeg ser på den, da. Å, fy faen, den er svær. I helvete. Fy faen, har du sett det? Første kastet? Nei. Bye bye. Yes, det var 11.35 på møddigger. Nydelig. Vi kjører det i dag, så får vi se. Der ja, her har vi en igjen. Oi. Nydelig. Nå er det fart i fisken, altså. Nå er vi spent. Ja, møddiggeren virker. Nei, den vil ikke opp i hoven eller den da. Der ja, nydelig. Møddigger, ja. Her, nydelig. 37 centimeter møddigger. Ja da, der satt det en til. Nydelig. Tom på strøm på kamera, så da må vi filme litt med telefon. Deilig altså, herlig. Ja. Se på den. Yes, da har vi tatt opp båten. Det var en nydelig kveld da, ute på Skrukkmursputten. Det ble 4 finabbor, største på 11.35. Nydelig. 43 centimeter, så det var jeg fornøyd med. Så en fin kveld ut på Samboldau. Så vi ses plutselig igjen i et vann der deg, vi tenker.